Velkommen til Økonominyhetene. Det blir tirsdag 4. juni. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Administrerende direktør Kristin Bøsterud i konsulent- og rådgivningsselskapet EY blir snart 60 år, og i EY må man da pent slippe frem den neste. Partner Abdar tar over sjefstolen 1. juli, men hvem er Abdar? Han er med oss om litt. Hovedindeksen på Oslo Børs den faller, og alle de 10 mest omsatte aksjene er ned. Ja, faktisk 25 av de 30 mest omsatte aksjene faller. Og fallet i oljeprisen kan forklare det meste av fallet, kanskje. Onsdag så vi Brent-oljen i $84.68. Mandag var den tilbake like over $81. I dag er den under $77, i hvert fall på det laveste, mens den amerikanske lettoljen har vært under $73. Og vi skal ikke legge tilbake til 12. april, da oljeprisen var i $91. Og det sender da olje- og offshore-relaterte aksjer ned 3-5%. Vi ser Equinor er ned 3,5%, Vår Energi ned 4,3%, Aker BP ned 3%, drar også med seg Kongsberg-gruppen som har hatt kapitalmarkedsdag i dag. Hydro ned 2,5%, VVLPG er også litt ned, BlueNord, oljeselskapet ned 2,2%, MPC Containerships er en av de få aksjene som går mot strømmen, stiger 2,3%. Dette her sentimentet det smitter også litt over på oppdrett. Movi ned 2% og Salmar ned 2,7%. I offshore-segmentet så er Dof Group ned 2%, PGS faller 5% og TGS altså ned over 5%. Subsea 7 er ned 3%. På vinnersiden er det mye smått, men bevegelser er ikke små. Bevegelsen i hvert fall ikke små. Vi ser at Astrokast, som ja, havna på penalty bench i går, den stiger 54%, riktig nok på lite volum. Softox, en annen små aksje, er opp 52%, Polite opp 18%, Norcod, torskeoppdrettsselskapet opp 15%, Barramundi Group opp 15%. På taperlisten er det også mye smått. Interoil Exploration, som har vært en av vinnerne den siste uken, faller 12,4%, Nordic Unmanned, droneselskapet ned knappe 12%, TK2030 ned 9%, ja, knappe 10%, og Eiffel Group, AI-selskapet til Petter, nei, til Øystein Spreisbetalen og Co, ned 8,5%. XXL kunne i morges melde at de nå er i ferd med å inngå et strategisk partnerskap med storaksjonær og tungvektig Fraser Group. Aksjen den stiger 7-8%. Kongsberg-gruppen falt 3-4% etter sin kapitalmarkedsdag, og forsvarsgiganten har en ambisjon om en omsetning på 120 milliarder kroner i 2033. Det er jo en stund til. Videre peker selskapet på at det allerede er over målet om en omsetning på 40 milliarder kroner i 2025. Og Trygve Hegnar, han hadde en lang utgreiing om Kongsberg-gruppen i går, og det kan du finne på videosidene våre på finansavisen.no. Oljeprisen som da svekker seg, den bidrar også da trolig til at kronen svekker seg. Vi ser at den svekker seg kraftig både mot euro og dollar. 11,49 koster nå en euro. En dollar koster 10 kroner og 57 øre. Og oljeprisen den henter seg bittelitt inn fra hvert under 77. Den ligger nå på $77.29. Med en svakere krone så får vi opptur for oljefondet. Den nådde jo en topp i mai på rundt 17 800 milliarder kroner. Fredag var den ned mot 17 200, og i dag er den opp igjen til 17 460 milliarder kroner i øyeblikket. På børsen i Europa så er det, ja, det er stort sett ned, ser det ut som. Det er ned over hele linja. I London er det ned 0,3%. I Frankfurt ned 0,7%. I Paris ned 0,4%. I Milano ned 0,8%. I Madrid ned 0,9%. Og der er også Stoxx 600-indeksen ned knappe 0,4%. Vi kan også se på hvordan det står til på børsene i Europa før åpning. Unnskyld, i USA, New York. Her var det nedgang for Dow Jones-indeksen i går. Den falt, ja, i går så var det en nedgang på 0,3%, mens det var en oppgang for Nasdaq og S&P 500 på henholdsvis 0,6% og 0,1%. Vi kan også ta med oss hvordan futures tilsier at det kommer til å åpne i New York. Dow Jones ligger an til å åpne 1,3%.
S&P 500 ligger an til å åpne ned knappe 0,4%, og Nasdaq ligger også an til å åpne ned rundt 0,3%. Rentene i USA er på vei ned. Tiårsrenten den er videre ned i dag til 4,36%. Vi kan også ta med oss bitcoin, som er omtrent helt uendret, ned 0,05% til 69.114 dollar, og Ethereum er ned 0,2% til 3.763 dollar. Før vi tar inn dagens gjest, vil jeg bare minne om at hvis du ikke rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke opp økonominyhetene på Spotify, på Apple, på finansavisen.no/podcast. Da har vi med oss påtroppende leder for EU Norge, konsulent- og rådgivningsselskapet. Han heter Arb Avdar. Velkommen. Takk for det. Aller først, Arb Avdar, hvem er Arb Avdar? Du, Arb Avdar er en enkeltmann som har vokst opp på Grünerløkka i Oslo. Som har hatt en veldig interessant, spennende karriere som har fått en del muligheter. Han har jobbet i Nordea. Han har vært i Avida. Han startet karrieren i EY som revisor. Og har tatt nå steget som en leder for EY i Norge. Men også er Arb Avdar også en familiefar som har to barn. Man må jo bli partner antageligvis for å kunne bli toppsjef i EY, som du sier da. Hvordan blir man partner i EY? Partnerprosessen er basert på at man gjennom mange, mange år jobber i selskapet, naturlig nok. Og at man går gjennom en grundig evalueringsprosess blant partnerskapet for å se om man er klar til å ta det neste steget inn i partnerskapet og bli en del av den store partnerskapsfamilien, som vi ofte pleier å kalle det. Bak det så ligger det naturlig nok at man både bidrar på det kommersielle, men også det faglige, og i sum bidrar til utviklingen av EY som et selskap. Det høres ut som man må jobbe mange timer om dagen, flere dager i uka. Man jobber det som er nødvendig for å kunne prestere. Mm-hmm. Og for å kunne levere på de både kommersielle og de faglige aspektene for å kunne bidra positivt ut i markedet. Det er jo gjerne sånn at hvis man trener mye, så blir man god, og hvis man jobber mye, så blir det resultater. Det er gjerne sånn. Så det er mye trening som ligger bak det å kunne prestere både internt og eksternt. Mm. Du var på utsiden i noen år. Du var inne i EY, og så var du ut på utsiden, og så tilbake igjen. Hva skjedde? Du, jeg var jo, som jeg sa, revisor i 7 år, og lærte masse, bygde et veldig godt, solid fundament. Lærte veldig mye om det å være samfunnets tillitsperson, som det revisor er. Lærte veldig mye om kapitalmarkedene, hvordan de fungerer, og hvor viktig rolle revisor har i de markedene. Og så ville jeg utforske. Jeg var nysgjerrig, var spent på å se hvordan det er å være på den andre siden av bordet, som vi ofte pleier å si hos oss. Og valgte å ta steget ut til Nordea, der jeg kontroller, men fikk muligheten etter hvert til å bli CFO for Nordea Bank i Norge før filialiseringen, og fikk masse gode erfaringer både i Norge og i Norden. Var det det som gjorde at du fikk den jobben som CFO-advisor i EY? Det var veldig naturlig når jeg kom tilbake til EY at jeg fortsatte på den kompetansen jeg hadde bygd i Nordea. Jeg jobbet også som revisor inn mot finansbransjen, så med forsterkningen jeg fikk fra Nordea, så var det naturlig at jeg fikk det ansvaret med å fokusere på CFO-området mot både bankforsikring og kapitalforvaltning. De siste årene så har EY blitt ledet av det som jeg har lest meg til, en litt høylytt kvinne. Hvordan er du? Høylytt kvinne er, hun er en veldig dyktig kvinne. Og, ja, hun har løftet det til nye høyder, ja, det må vi si. Definitivt. Ja. En utrolig dyktig kvinne som har løftet selskapet vårt til nye høyder. Omsetningen de siste 6 årene i EY har vokst med 70%. Helt tett opp under 5 milliarder, eller? Det er helt riktig, 4,6 milliarder. Mm. Og for å kunne lykkes med det, så må man være litt høylytt. Ta litt plass. Ja, ta litt plass. Ja. Og det har hun gjort. Hun har vært veldig dyktig til å gjøre det.
Jeg har alle planer om å bygge videre på det solide fundamentet hun har lagt. Så i tillegg til å vokse selskapet omsetningsmessig med 70%, så har hun også plassert selskapet i en veldig viktig arena hva gjelder diversity, equity og inclusion-agendaen og mangfoldsagendaen. Hvordan blir du som toppleder i EY? Jeg skal bygge videre på det Kristin har startet på. Jeg skal bidra til at vi går og forsterker mange av de budskapene hun har vært veldig opptatt av. Og det er å jobbe tverrfaglig. Gå ut i markedet, snakke med kundene våre og forstå deres utfordringer og hjelpe dem med utfordringene de har, sånn at vi klarer å få fram den tverrfagligheten. I tillegg så er jeg personlig veldig opptatt av det å kontinuerlig ha fokus på å være relevant. Og relevante er vi både hvis vi klarer å tilpasse tjenesten vår i forhold til det markedet har behov for, men samtidig at vi til enhver tid klarer å rekruttere de riktige profilene og den riktige kompetansen fra universiteter og høyskoler i Norge. Jeg leste at du har som oppgave, eller i hvert fall som mål, at du skal skape en sunn prestasjonskultur. Hvordan gjør du det? Jeg pleier ofte å si at det er forskjell på folk. Og da pleier jeg å si at, og godt er det. For det er nettopp de ulikhetene og forskjellene på folk som gjør at vi sammen blir bedre. Og det jeg mener med å skape en sunn prestasjonskultur er jo nettopp å skape et inkluderende miljø som gjør at vi klarer å, man snakker ofte om en takhøyde. Jeg snakker ofte om at hvorfor trenger vi å ta inn taket i det hele tatt? Kan vi ikke bare snakke om en høyde der vi i fellesskap klarer å skape et rom der folk kan få lov til å mene det de ønsker, sånn at man sammen klarer å få inn nye perspektiver og gjennom det skape en prestasjonskultur. Hvor mange medarbeidere er det i EY Norge nå? 2400. 2400, det er jo et anselig tall. Når man er i en slik prestasjonskultur, og er rådgiver og konsulent og advokat kanskje, og skattejurist, hvor mye må man i snitt fakturere for å være snitt? Altså, snittfakturering har jeg ikke eksakte tall på akkurat nå, men det handler om å være der for kundene våre. Det er det viktigste for oss. Og jeg har i hvert fall aldri opp gjennom mine år aldri hatt noen som har pekt meg at nå må du minimum fakturere så mye, men vi er der for kundene våre og hjelper dem med det de trenger hjelp til. Det har kanskje aldri vært noen utfordring for deg? For meg har det personlig aldri vært en utfordring, men samtidig har jeg vært opptatt av work-life balance. Du har blant annet innenfor en CFO Advisory, så er det noen, jeg tror du har gjort det, men det er i hvert fall utarbeidet noen hovedpunkter som en CFO må oppfylle for å gjøre en god jobb som CFO. Hva er det? Vi kaller det CFO-agendaen. Det er det som er utgangspunktet, og den agendaen er noe vi tilpasser utifra det CFO-ene har behov for. Og først og fremst så vil jeg jo trekke frem at det regulatoriske landskapet og rammebetingelsene for selskapene i Norge, det er jo under stadig endring. Det er jo alt fra temaer innen bærekraft. Vi har artificial intelligence, som også er veldig aktuelt. Så det regulatoriske er en veldig, veldig viktig del av det. I tillegg så handler det veldig mye om effektivitet, operasjonell effektivitet og riktig systemstøtte og teknologi. Og så er det jo transaksjonsmarkedet. For hvis jeg snakker med den markedsledende transaksjonsavdelingen vår nå, så sier de at det er en optimisme. Det er mye som skjer i markedet, det er mye nysgjerrighet, det er optimisme i markedet, som gjør at man med rentetoppen som nå er nådd etter hvert, kanskje kan forvente at det kommer til å komme en del nye eiere fremover, som gir arbeid til en CFO, naturlig nok, i en sentral rolle i en transaksjon. Ja, du sier at denne rollen er under utvikling. Hvordan ser fremtidens finansfunksjon ut? Jeg tror mye handler om digitalisering. Mye handler om hvordan du klarer effektivt å utnytte de digitale verktøyene som etter hvert utvikles. Det kan være alt fra generativ AI til nye systemer som utvikles for å gi best mulig regnskapsstøtte. Og så mener jeg at fremtidens CFO-er
har en veldig viktig rolle i det å være en god forretningspartner. Det betyr å støtte virksomheten med den nødvendige innsikten og komme med de rådene og perspektivene som er nødvendige for at selskapene skal vokse. Trenger man å komme fra regnskap og revisjon, eller revisjon som du selv gjorde? Men det er et veldig godt utgangspunkt. Jeg sier ikke at det er et krav. Det er et veldig, veldig godt utgangspunkt om man har den bakgrunnen, for det gjør at man kommer inn med en faglig styrke i bånd. Men vi ser etter hvert at CFO-ens rolle er i ferd med å utvikle seg til å bli en mye mer strategisk person, som skal hjelpe selskapet med å manøvrere til tider utfordrende terreng. Som vi var inne på, så selger de jo rådgivnings- og konsulenttjenester for 4,6 milliarder i fjor. Da. Hvordan er fordelingen mellom privat og offentlig? Det er avhengig av hvordan man måler. Vi er jo opptatt av begge segmentene. Vi er tett på både de private aktørene og jobber og svarer ut anbudene som kommer fra det offentlige. Du har jo både statlige virksomheter, du har statlige eide og offentlig eide virksomheter. Men balansen der er noe som endrer seg hele tiden, men vi er der for begge parter. Er det 50-50, eller er det 60-40? Eller? Ja, igjen tilbake til, det kommer helt an på hvordan man måler dette her. Men igjen så er det sånn i forhold til hvordan man ser på hva er heleid, hva er ikke heleid, og så videre. For noen år siden så var det snakk om at selskapet skulle deles i, revisjon skulle skilles ut. Hvor stor er revisjon i forhold til totalen? Revisjon, nå sitter jeg ikke med eksakte tall akkurat nå, men forretningsområdet Assurance, som det heter, er det største forretningsområdet som vi har i EY. Og det er et solid fundament som vi har, sammen med vår consulting, tax og transaksjonsavdelinger. Skatt, har det vært ekstra stor vekst i skatt på skatteområdet de siste par årene, eller? Skatt har hatt bra utvikling de siste årene. Jeg husker ikke eksakt hva tallene har vært, men det har vært god utvikling der. Din forgjenger hadde jo en periode ansvaret for 2000 forretningsadvokater, og hun kalte det for, det var 2000 villkatter. Har du noe erfaring med villkatter, utover at de er ute om natten og sover om dagen? Du, jeg har jo jobbet både i Norge og nordisk, og jeg har jobbet innen finansbransjen, og uten sammenligning for øvrig, jeg sier ikke at finansbransjen er noen villkatter, men i finansbransjen krever ofte et litt annet mindset, som gjør at man trenger å manøvrere i det terrenget på en annen måte, så den erfaringen jeg har med meg fra finansbransjen vil jeg tro vil være veldig verdifull inn i det arbeidet jeg skal gjøre nå. Ja, hun hadde jo forretningsadvokater over hele verden, mens du har dem kanskje bare i Norge. Det har de i Norge. Og ikke så mange. Nei, de er i Norge i første omgang, og så både forretningsadvokater og andre partnerkollegaer. Hva er kundene og oppdragsgiverne mest opptatt av nå? Du, det er i og med at rammebetingelser støtt og stadig endres, men det er et par ting som de er spesielt opptatt av, og det er bærekraft. Hvordan de skal takle og håndtere CSRD og bærekraftsrapporteringsagendaen. Hvordan de skal forholde seg til rapporteringskravene. Hvordan de skal tolkes. Hvordan informasjon skal fremskaffes. Hvilken teknologi som skal brukes for å kunne klare å rapportere. Det er ting de er veldig opptatt av. Utover det så vil jeg trekke frem KI, kunstig intelligens. Vi selv er jo naturlig nok veldig nysgjerrige på hvordan det påvirker og kundene våre. Så vi har jo brukt 1,4 milliarder dollar på å utvikle vår egen interne type ChatGPT. Og det har vi gjort på grunn av sikkerhetsmessige årsaker og konfidensialitet. Men kundene våre er vel så nysgjerrige på det. Nå kommer det jo lovreguleringer etter hvert, som kundene våre er opptatt av å forstå og tolke, og de er opptatt av å forstå hvordan de skal bruke kunstig intelligens i sin hverdag, hvilke rammebetingelser og governance-strukturer de trenger å ha for å kunne bruke og utnytte seg av de mulighetene generativ AI gir. Ja, det er jo mange områder som gir store utfordringer, men jeg har hørt at bærekraft og rapportering er
kanskje spesielt komplisert og nytt, og det kommer fort. Er det der det største vekst nå, eller? Det er definitivt et område som er i vekst. Selv kommer jeg jo fra finans- og bankbransjen, som har vært den delen som har blitt brukt til å få til det grønne skiftet, for å flytte pengestrømmer. Så det er, vi ser absolutt en vekst i etterspørselen etter den type tjenester. Det er jo også sterk på skatterådgivning. Har det vært ekstra mye trykk og ekstra mye å gjøre rundt det nå de siste årene, med stadige endringer, og kanskje kommer privatpersoner til det råd om råd innen skatt? Altså, som jeg sa, altså, den regulatoriske agendaen, når det kommer regulatoriske endringer og nye krav, så er det naturlig at vi er en sparingspartner for kundene våre, som, altså, både altså, private aktører, og vi har jo en satsning innen private, som er mot PE-selskaper, som vi jobber veldig tett med, og rådgir de på de behovene de har innen skatteområdet. Og også kalle det private aksjonærer og de behovene de har. Du var inne på det her med bærekraft, og det er jo kanskje ikke et eget område, det er jo kanskje en integrert del av hele rådgivningen der alt henger sammen med alt? Definitivt, og det er jo det vi ser ut hos selskapene også, at når de jobber med bærekraft og bærekraftsagendaen, så jobber de veldig integrert med å få til bærekraft og for å kunne oppfylle rapporteringskravene. Og da er det viktig at vi som organisasjon klarer å speile det, sånn at vi jobber på tvers av vår organisasjon og alle våre forretningsområder, jobber veldig tverrfaglig med den problemstillingen. Hvordan jobber dere med det? Hva gjør dere konkret? Du kan egentlig se på det på to måter. Du har den ene aspektet her, er jo den bølgen som kommer som følge av CSRD-attestasjonene som skal gjøres. Og der vil jo revisorene som samfunnets tillitsperson få en veldig viktig rolle i tiden som kommer. For all informasjon skal attesteres, og revisor har en sentral rolle. Så det er den ene siden av det. Den andre siden av det er jo det strategiske. Hvordan skal selskapene forholde seg til hvordan skal det skape muligheter ut i markedet? Og det er der de kommer og ber om råd på hva mener vi. Og så bistår vi dem med det. Så er det jo det å faktisk praktisk implementere de rapporteringskravene som kommer, og også det systemtekniske og teknologien i det, er ting vi konkret hjelper kundene våre med. Og der kommer også da kanskje naturlig nok kunstig intelligens inn i bildet? Det kommer etter hvert, så er det naturlig å se på det som en kilde inn, absolutt. Er det stor etterspørsel etter kompetanse inn for kunstig intelligens, eller er det litt for tidlig enda? Vi merker at kunden er nysgjerrig, på akkurat samme måte som vi er nysgjerrig. Så er kunden også veldig nysgjerrig, men vi opplever også en ikke nødvendigvis en tilbakeholdenhet, men en tilnærming der man har lyst til å prøve, men har lyst til å gjøre det innenfor de rammevilkårene og rammebetingelsene som nå etter hvert kommer. Men vi opplever å hjelpe kunder med å utvikle konsepter som de har lyst til å teste ut. Og AI, hvis du ser på det, det er jo ikke noe nytt. Det har jo eksistert lenge. Men det vi snakker om her er generativ AI, som er det nye elementet der du kan ha både tekst og bilder og altså produsert på en annen måte enn tidligere. Kommer kanskje først inn på strategisk nivå, eller? Først, ja, det naturlige er det strategiske nivået, og governance er det som er viktig. Du var forstått inne på, men til slutt, hvor flinke er dere til å ta egen medisin, og hvor mye tid har dere til det? Når du tenker på egen medisin, hva? Ja, dere gir jo råd og vink i hist og pist, øst og vest. Hvor flinke er dere selv til å ta de rådene innover dere og bli bedre? Vi er veldig bevisst på det. Vi er veldig bevisst på å ta med det vi tar med ut til kundene, og det vi ønsker å råde dem om, er vi veldig bevisste på at vi er sikre på at vi har en nødvendig kredibilitet ut mot markedet. Det er kjempeviktig. Men den sterke veksten som dere har vært gjennom da, de siste årene, hvordan får dere tid til det? Det er å være relevant, og være der for kundene våre. Og det trekker igjen frem relevansen. For det å kunne
være der, snakke med kundene, forstå behovene deres, forstå hva de ønsker å oppnå, og bruke tiden riktig. Det er det som gjør oss relevant. Og fordelen med oss er at vi jobber jo med veldig mange ulike bransjer, veldig mange ulike typer kunder, så vi opparbeider oss en unik innsikt som vi med den nødvendige konfidensialitet kan ta med til andre kunder og jobbe sammen med. Som vi startet med, så har jo EY en regel om at når du passerer 60 eller blir 60 år, så må du tre til side og slippe det neste. Har du jobb i 20 år nå, eller? Hva fremtiden bringer, får vi se. Men det som er viktig er, jeg håper å ha jobb i hvert fall 20 år til. Jeg tenker på som toppsjef i selskapet, ja. Nei, altså, eller er det andre regler som slår inn her på underveis? Vårt selskap er bygd opp på en måte som gjør at det er åremålsroller. Det betyr i praksis at det er personlig med det er sunt å gi stafettpinnen videre. Vårt selskap er bygd opp på en måte at man har sånne typer roller og andre roller på åremål. Og så gir man stafettpinnen videre til andre. Og et åremål, hvor langt er det året? Nei, det kan være alt fra 3 til 5 år. Så du har 3 til 5 år? Du er ikke helt sikker? Jeg må levere først. Du må fornye med Norges Bank. Hva sa du? Du må fornye med Norges Bank. Ja, altså, vi håper jo å kunne få jobbe tett med Norges Bank som deres revisor i mange, mange år fremover. Tusen takk for at du kunne være med oss, Arbab. Takk. Da skal vi runde av, men aller først så kan vi nevne da at i Finansavisen i morgen så kan du lese Trygvinners leder om det blodrøde Stortinget som vi nå ser ut å kunne få, om, ja, det blir jo over et år til i tilfelle, om nedtur i Stortank, om sunt med kule i teknologiselskap, om bekymring rundt gassleveransene i Europa til Europa, og mye, mye mer. Det var økonominyhetene her på Finansavisen tirsdag 4. juni. Vi er tilbake igjen her med Børsmorgen i morgen klokken 8.55. Da har vi med oss styreleder June Syversen i Crayon. Få også med deg økonominyhetene klokken 14.30 med eiendomsmegler Terje Tinholt, og boligprisen skal vi snakke om selvfølgelig. Husk også at du har de siste nyhetene innen økonomi, næringsliv, børs og finans gjennom hele dagen på finansavisen.no. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Tusen takk for at du så på og hørte på, og håper du er med oss igjen i morgen også.